Lagde en regel for meg selv, som var at jeg bare skulle lage lyder fra ARP 2600. ARP-en er bare navnet på synten. Det er vel de kjappeste fire låtene jeg noensinne har lagd. Fan av Inspector Morse, men Inspector Norse, det er faktisk en fyr på YouTube som har lagd hundrevis av dansvideoer. Eller blant alle de musikkvideoene, så var det en video hvor han viste hvordan han lagde et rusmiddel som han kaller for Inspector Norse spesial. Et eller annet med noen kjemikalier som han kan kjøpe i butikk og fryse ned og også fancy greier. Men han kan gjøre det selv, altså han viser på en måte hvordan du lager det. Jeg ble bare fascinert av her Inspector Norse og måtte bare dedikere neste låt til han. Hva skal jeg si? Altså, lidenskapen min for musikk, det handler jo egentlig om at jeg elsker å danse, liksom. Og at det er enkelte typer elektronisk musikk som bare gir meg så jævlig lyst til å danse, og at jeg føler at jeg liksom må danse når jeg hører det. Jeg hadde jo egentlig tenkt å flytte herfra jeg også, når jeg var ferdig med videregående og hadde vært her et par år, men så ble jo faren min syk og sånn her, og så fikk jeg liksom følt å rette tingene å gjøre og bli værende så her da. Ja, det her, det er Mount Everest da. Det er liksom et sånn, på en måte et bilde for meg på alle de tingene som jeg vet ikke, alle tingene som jeg har liksom prøvd å få i stand da, men som ikke har funket helt da. Sånn som kanskje beste eksempel er jo liksom musikken og sånn, som er det å sysle med og liksom føle at jeg har fått det til i den forstand at jeg liksom har fått laget kul musikk og liksom sånn da. Jeg vet ikke, det bare skjer ut som at jeg er noen som bryr seg om det, liksom. What Everest? Det er bare oppsamling av alle de tingene som bare ikke har funket for meg, sånn som jeg trodde at jeg skulle gjøre, da. For det første, alt er mitt. Jeg fikk jo hus av faren min. Vi hadde jo et bakeri. Like borte i gata er det også. Men etter at han ble syk, så var det ikke noen mulighet til å drifte det. Jeg klarte ikke helt å holde det i gang selv. Så da ble det omgjort til et solarium.
Vi har snakket om det før. TV-en funker ikke, sant? Men, nei, du kan bare legge fra deg. Den fungerer ikke, pappa. Du får ikke det til å funke. Pappa, jeg kommer tilbake i morgen, så skal jeg ta og fikse TV-en, ok? Jeg skal fikse TV-en i morgen. Ok? Hvor ofte er du her, da? Nei, jeg prøver å komme hver dag, da. En liten tur, i hvert fall. Altså, jeg er jo 27 år. Så jeg føler jo liksom litt at jeg ikke gidder å drive og stress med sånn her... Nå skal jeg få til å bli han som lager de kule tingene, liksom. Jeg har liksom på en måte... gidde opp den litt, da. Den der den der. Jeg lager jo med jevne mellomrom, liksom. Jeg gjør jo det. Ja, det er en eller annen form for sånn designer-aktig drug, da. Jeg vet ikke helt om det liksom er... Jeg vet ikke helt om det er lovlig, på en måte, da. Det som er at man finner det meste av oppskriften på nettet, på en måte. Så dette er bare en... Inspector North Special. Den sprayen her skal fryses. Får ut noen sånne bitte små krystaller som jeg bruker videre senere. Jeg gjør det mot meg selv hvis jeg helt tatt gjør noe, liksom. Så det er bare min måte å... Jeg vet ikke, ha det kult på, liksom. No bad days, var det? Nei. Det vil si at etter at fjellet Mount Whatever-est toppet seg, så kan vi si at jeg hadde behov for en liten innstilling til ting. Jeg tenkte at, eller jeg fant kanskje ut da, at liksom at jeg ikke har det behovet for å liksom lykkes da, med de tingene jeg gjør på samme måte som før, at jeg liksom klarer å slappe av mer med det. Og derfor har jeg kommet frem til at mottoet mitt på en måte er liksom no bad days da, fordi det er det jeg bestemte meg for å ikke ha. Alle sammen sier på fest, Nina, Nina, kom og sitt med oss da, Nina, Nina. Ta den her. Hæ? Ta den her. Hæ? Slutt å finne. Går det bra? Ja. Slutt å finne, da. Men da, er det... Skal vi ta en pause, eller? Ja, altså, vi filmer jo hele tiden. Det er det som, det er det som er meningen. Slutt da, slutt da! Ok? Det går bra, det går bra. Bare vent litt, bare ikke, ikke med snakk. Ikke bas, ikke bas, ikke bas, ok? Marius! Hysj!
ikke hvem jeg er. Hello, I'm ikke ferdig, bare. Det er jeg ikke. Han er ikke ferdig, bare. Ordne opp litt i huset, kanskje. That's about it. Og så skal jeg se der, skal jeg en tur på solariumet og vaske sengene der. Det er egentlig alt jeg skal. Husker du noe fra i går, eller? Ja, jeg husker at det var ganske vilt. Det gjør jeg jo. Herregud! Herregud! Bare hvite klær, lys, alt sånt. Jeg bare tenkte, jeg kjenner det ser så jævlig fint ut, liksom. Skjønner du hva med det? Ja. Ja, så jeg bare, ja, det er en jævlig god plan, liksom. Det var ganske ille. Jeg kom ikke dit jeg ville, og så fikk jeg mye ting jeg ville gjøre i stedet, liksom. Det er jo ikke alt man driver med på et tidspunkt som man driver på med evig, liksom. Jeg mener, jeg ville jo ikke i Oslo en gang, liksom, men jeg føler allikevel at jeg trakk vinnerloddet. Jeg gjør det. Skjønner kanskje hvorfor. Ja. Det er et eller annet som er helt sykt befriende med å bare komme hit, sette på noe rave, drithøyt, ingen folk, sola går ned, og bare dans, liksom. I en time, i to timer, liksom. Bare ta meg helt ut. No bad days. Australia coast, liksom. Det som jeg sier, det er jo ikke rart at jeg har no bad days som motto når du ser skiten her. Er det vel?